Vi er Helle Sylt og Sykkylven ungdomslag. Og vi skal danse irsk polka. Hei! Nå skal vi forklare en dans som heter irsk polka. Først tar du 4 steg inn i ringen, rister på foten, 4 steg ut og et hopp. 4 nye steg inn i ringen, sier hoi, 4 steg ut og et hopp. Før vi begynner å danse, deler vi inn i ringen annenhver i enere og toere. Toerene går 4 steg inn i ringen og 4 hoppsteg ut igjen. Så går enerene 4 steg inn i ringen og 4 steg ut bort til neste toer. I dette motivet tar vi venstre i venstre, og høyre handa under venstre handa og på hofta. Så går de ved siden av hverandre rundt. Dette motivet kaller vi for vindusviskeren. Tar høyre i høyre og venstre i venstre. Vifter med hendene mens du går foran. Og det kan være litt lurt å gå på sida av den som går foran deg, så du ikke trakker av deg skoene. Kjekt å danse folk dans fordi du lærer forskjellige danser som du hadde før. Min favorittdans, det er gammel reiler. Det er kjekt å danse folkedans, da kan du få nye venner når du er rundt omkring og danser. Min favorittdans er parhaling. Når jeg danser, kjenner jeg at det er gøy, selv om jeg er sliten. Jeg synes det er kjekt å stemme aktiviteter og møte nye venner, eller fra før.